V5 Asse. Hesten inn i volta for dagens første løp. Det er prins Juventus løp, hvor seks Jikling, Lomeo og André Henning Stensen er favoritter. Vi er i gang med dagens første løp. To Angslo-Jerven tar føringen ut fra start. Har da bak seg en Reins Kasper. Dette som tredje trejenta. Best i gang fra lengste tillegg, seks Jikling Lomeo. Innvendig den fire Rapp og avslutter det hele, gjør fem sterkere. Ned i første sving da med to Hongslo-Jerven i føring, en Reins Kasper i rygg. Ut et spor da med tre L-jentene som går ut først i annet spor. Da går en Reins Kasper ut foran den, gir da han utvendig for tre L-jenter. Opp i rygg på disse nå fire Rappo som har fått opp farten. Så da satser tre L-jenter via tredje spor nedover første bortre langside. Vi går mot passering første fem, tas på streken etter 41,9. Tor Reins Kasper overtar føringen, slipper så til tre L-jenta. Først i annet spor da fire Rappo. Blir tredje innvendig for to Hongslo-Jerven. Annen utvendig nå fem sterkere. I tredje utvendig seks Jikling Lomeo. Ned i stallsvingen for første gang med tre L-jenta i føring. Fire Rappo på utsiden. Galopp for to Hongslo-Jerven. Lederyggen en Reins Kasper, Jan utvendig fem sterkere. To lengder tilbake til seks Jikling Lomeo. 20 meter bak disse nå, to Hongslo-Jerven. Vi er inne på oppløp for første gang. 1000 meteren passeres der på 20 meters hesten, tre L-jenta, 36,5. Tre L-jenta med fire Rappo på utsiden, med han utvendig fem sterkere. Sliter med å holde lederyggen, gjør igjen Reins Kasper. I tredje utvendig da seks Jikling Lomeo. Et stykke nå tilbake til to Hongslo-Jerven. Fire Rappo fortsetter å trykke litt på tre L-jenta gjennom nest siste sving. Jan utvendig da fem sterkere ut mot siste bortre langside, hvor fire Rappo bryter ut litt og generer fem sterkere. På vei fram da via tredje spor seks Jikling Lomeo galopperer fem sterkere. Seks Jikling Lomeo da ned i annet par utvendig. Det er tre L-jenta der foran med fire Rappo på utsiden. Nå satser seks Jikling Lomeo via tredje spor igjen. I ledryggen en Reins Kasper. Nå med drøye 500 meter igjen av løpet, så kommer også fem sterkere bakfra. Seks Jikling Lomeo i stort tempo gjennom ned mot siste sving. Tre L-jenta tar imot, får da utvendig seks Jikling Lomeo. Imellom også fire Rappo som holder bena der. I lederyggen en Reins Kasper, lenger ut fem sterkere. Inn på oppløp med tre L-jenta først. Har utvendig fire Rappo, lenger ut seks Jikling Lomeo. Langt ut i banen forsøker fem sterkere, men det er tre L-jenta fortsatt. Tre L-jenta, så kommer fire Rappo, så kommer seks Jikling Lomeo. Seks Jikling Lomeo nå med et lite grep. Seks Jikling Lomeo, André Henning Stensen tar hjem seieren foran tre L-jenta. Tredje muligens til en Reins Kasper. Litt usikker på ganglaget på fire Rappo.